tredje alternativet. Jeg vet ikke hvor realistisk det er at høyskolen deltar, kjøper inn strøm i engangsmarkedet, men de er en stor nok forbruker for å delta, i hvert fall. Og det er, jeg har gjort et eksempel på et prisfleksibelt bud, hvor man reduserer elektrisitetsforbruk ved økende pris. Så man kan da utføre utkoblinger i flere trinn, og prissette hvert trinn. Ja, først for eksempel en kjel, og så kanskje litt dyrere installasjoner etterpå. Det som er dyrest å koble ut, og så videre. Så hvis den reelle prisen er 45 øre per kilowatt, så i stedet for å kjøpe så mye, 2200 kilowatt, kjøper man bare så mye. Og da sparer man så mye. Ja, det gikk egentlig fort, egentlig. Det er i konklusjonen min at man har betydelig teoretisk potensial i høyskolebygningene. Men det finnes, det er tilknyttet usikkerhet til mine resultater, fordi det er ikke så veldig bra datagrunnlag, og så må man måle for å få bedre resultater. Og så finnes det forskjellige barrierer man må kartlegge. Ja, og så er det litt viktig å studere for eksempel kontraktuelle forhold mellom Statsbygg og Høgskolen i Østfold, hvordan dette skal kontraktmessig prøves. Takk for det. Veldig bra.